Min mann er kjøkeren, og jeg er alkoholik. Det murstein, det asfalt, det følelsen av å overvinne alt. Det frihet og samhold som ingen tar fra deg, og som sitter som støtt. Det blir en del av deg, og du mister aldri den. Den er min trøst, den er min tro, den er min drøm. Kom en lov om løsgjengeri, betleri, drukkenskap. Den ga myndighetene anledning til å fengsle ordentlige folk innenfor opp til 3 år av gang. 15 år satt jeg inne, uten å gjøre noe annet gærent enn å være syk. Det som redda meg, var at jeg skrev dikt.